bakløft. Den første bakløft. Stål meg! Åh, gi Pedro. Ja. Grattis. Ja, selv kassa er sånn som lurt på deg. Kaffe? Første pakkløftet. Hæ, hva for det? Første pakkløftet. Ja, det er bra. Eller første gang jeg kjører med pakk, liksom. Etter det. For? Første løft med pakk, liksom, for å gå på lørdagen. Jeg fikk ikke hjelp til for noe. Det er faktisk den heftigste flaska jeg noen gang har fått tak i. Ingen problem. Skal vi se over på der, ja. All right. Hvor er det skadet?